idag. Vi har för övrigt en lång stream idag föran oss imorgon. Vi kommer till att överföra alla finalen. De kommer till att gå upp i Ulan i Altahallen. Och sändningen vår startar allerede klockan 8:30. Så det är bara att följa med på hur det går med deras egna lag. Se om man har tagit sig till finalen och förhoppningsvis att de får se dem i finalspel och streaming här på Altaposten TV Nord. Den kampen som är igång, det är en jenter 14 kamp. Det är mellan Bull i blå drakta och Watts turn i gula drakta. Watts som skårer kampens första mål. Bull har hatt en kantovergang. Står inne nu med to streker. Watts har egentlig bra kontroll. Får ikke noe innspill inn mot noen av de to. Og Watts vinner ballen i forsvar og beveger seg opp i angrep. Watts bryter igjennom, men Bull sin målvakt redder den. Sørger for at Bull har muligheten til en utligning. Raskt oppe. Og kanten hadde allerede forlatt posisjonen sin. Det hadde ikke Bull spiller nummer 13 sett, og dermed var det ingen til å ta imot den ballen. I stedet for Watts bygger opp. Etablert spill. Ser ut som det skal komme et sperretrekk ute på venstre, men i stedet for så er det nummer 17. Skårer sitt andre mål. Skårer sitt lags mål nummer 2. Fører Watts opp i ledelse 2-0. Så snappes det på Watts-turen. Spiller nummer 6, skårer hele veien. Putter ballen ned. Og den går i mål. Plutselig så var det 3-0 i målprotokollen. Bulljente, hva har vi å svare med her? Herlig skudd fra Bull. Den går først via stolpen, men så fanger han returen og reduserer til 1-3. Bull spiller nummer 8 som ordner den saken der. Watts-turen. Spiller langs hele linja. Nå har han faktisk 3 streker inne. Ut mot nummer 17. Og så er det i stedet for Bull som snapper den. Går hele veien. Og men keeperen redder den. Kunne nok både ha vært en dobbeltstuss og en skrittfeil på den, men dommeren dømte ingenting. Uansett førte det ikke til noen konsekvenser i det hele tatt. Watts turen med ball inne i hav. Står inne med to streker. Ser ut som de prøver å sperre ned på venstre sida. Har ikke sett at det har vært noe som har dreit seg ut dit. I stedet så får vi en avslutning fra høyre kant som går langt over. 3-1 til Watts-turen over Bull. Vi har spilt i cirka 4 minutter. Bull i angrep. Watts med flat 6-0 i forsvar. Kommer en, var i ferd med å bli en kantovergang fra Bull. Det kommer ikke, i stedet for så bryter man igjennom. Igjen går skuddet i tverligger. Watts kommer etter. Skritt feil på nummer 17. Bruker litt lang tid på å bestemme seg. Bull har muligheten til en utligning. Unnskyld, en redusering, men somler den bort. I stedet for er det Watts som kommer. Nummer 6 tar en kjapp kontring igjen. Skårer sikkert. Veldig rask spiller Watts-turen sin nummer 6. To på rappen for Watts turn 4, Bull 1.
Kantovergang fra venstre, plassbytte. Avslutning fra Bull, men redning av keeper. Vadse kommer etter, velger å kjøre bare halvveis. Bull kommer seg tilbake I forsvar. Nummer 6 utfordrer. Og skyt. Bull sin keeper redder. Gult kort på Bull-spiller nummer 13. Og frikast for Vadse-turen. Nummer 17 opp på et langskudd. Går like over. Feil, teknisk feil igjen. Gjør at Bull mister ball. Spilt 6 minutter av kampen. Vadse-turen klart foran med 4-1. Her kommer nummer 17 igjen. Og denne gangen så redder Bull sin keeper. Synes Bull slipper venstreskytter nummer 17 relativt enkelt til. Heldigvis så har keeperen blokket litt nå I det siste. Skudd utenfor fra Bull. Nummer 17 nå på skudd, og etter et par forsøk så sitter han I mål. Hennes tredje scoring øker til 5-1. Bull må nok korrigere og ut og støtte på henne hvis de ønsker å komme seg inn I kampen igjen. Angrepsfeil. Nummer 6 som igjen snikker seg forbi. Mye skjer rundt nummer 6 og nummer 17 hos Vadse-turen. Har 3 skåringer hver og sørger for en solid 6-1-ledelse for Vadse-turen. 2 spillere som teknisk gjør ting på egen hånd og nok noen spillere som øvrige lag bør se ekstra opp for hvis de møter dem I senere kamper. Skuddforsøk av Bull som reddes av keeper. Men passningen videre fremover fra Vadse-turen blir ingenting ut av. I stedet det Bull som kommer. Høyre kant og scoring. Reduksjon til 6-2. Ja, igjen. Assist fra nummer 17. Avslutning fra nummer 6. Øker til 7-2. Trener for Bull, Liv Andrea. Hun ser litt betenkt ut. Jeg veldig sikker på hva du burde ha gjort. Men du hører ikke på streaminga, Liv-Andrea, så det litt vanskelig å få det korrigert. Nummer 17 igjen kommer til avslutning. Der Bull sin keeper og redder på den. Stillinga 7-2, halvveis I kampen. Gjenstår cirka 9 minutter. Ser ut som vi skal få et trekk. Det kanskje en kantovergang fra venstre. Først får vi en fra høyre, og så litt underjaktighet. Bull spiller kommer seg ikke helt igjennom. Oppnår imidlertid et frikast. Beholder ball. Ser ut som avtalen står.
Kan vi se om vi får ikke den bevegelsen. I stedet for så snur den mot høyre. Kommer en kantovergang. Midtbacken må avslutte. Men litt halvhardt skudd som ikke det blir noe av. Bull står bra I kontra imot. Kan den komme på et rush etter, men passningen litt for unøyaktig. Syv-to for Vadsø. Igjen så det ut til nummer seks. Avslutningen av denne gangen plukkes I midlertid av keeper. Keeperen redda to skudd, både fra 17 og 6. Kanskje begynner å få litt selvtillit på det. Her kommer Vadsø igjen. Der står Bull-spillerne fint opp. Frikast for Vadsø. Og nummer 6 lurt seg inn, står med to streker inne nå. Nummer 17 kommer. Venstre hent, sitter I lengste hjørne. Øker ledelsen til 8-2. Kommer en avslutning fra Bull. Den går I blokka til Vadsø-turen. Kjører etter. Inn I nummer 6. Blir stoppet. Såpass at ulovlig at hun får et frikast på den. Skuttforsøk, men Bull sin keeper tar den. Kommer Bull etter. Her det åpent. Feil sperre. Det var en solid åpning, men den var laget med ulovlige midler. Frikast for Vadsø-turen. Jeg har cirka 5 minutter igjen av denne kampen. Vadsø-turen med en solid ledelse. 8-2 over Bull. I jenter 14-klassen. Bull I angrep. Vi pynter litt på resultatet. Kommer fra høyre sida, men keeperen fanger det skuddet. I stedet for Vadsø-turen spiller nummer 6. En av profilene I denne kampen som fanger ball og kan gå opp. Roer litt grann ned. Nå, Vadsø venter litt på alle spillerne inn på banen. Her Bull forsvaret fint fremme å snappe. Nummer 20. Kunne ha gått hele veien. Ble litt passiv, men får et frikast og får lov å behandle ball. Skudd via tverligger og ut. Tre minutter og 10 sekunder igjen av denne kampen, som ikke ble så spennende etter hvert. Bull I angrep, ligger under 8-2.
prøver seg med et skudd, men Vadsø Thorensen keeper det fint på den. I stedet for så er det Vadsø som kan rolig føre ballen oppover. Passningen mellom nummer 6 og nummer 17, som jeg synes har vært kampens to store profiler. Har nå også notert seg for 4 mål hver, sørget for at Vadsø Thorensen har 8, og Bull har kun 2 imot. Svært rolig tempo. Ikke de aller største prestasjonene heller nå. Litt halvhjertet, man bare venter på at klokka skal tikke rolig ut. Sandra på linje! Forsøk på innspill til strek, men der pakker Bull godt på det. Nummer 17. Men keeperen har begynt å få kontroll på det i skuddet nå. Unøyaktighet i måten man går frem. Her kommer nummer 6, veldig rask. Sier femte skåring. Vadsø Thorensen 9. skåring. Hun springer ikke bare fra bullspillerne, hun springer fra bullspillerne mens hun dropper ball. Meget bra tekniker nummer 6 på Vadsø Thorensen. Bull i angrep. Prøver en kjapp avslutning. Keeperen til Vadsø Thorensen med på den. Frikast for Bull. En cirka midt på banen. Spillerne får ikke helt med seg at det var et frikast. Vi går inn straks, går vi inn i kampens siste spilleminutt. Klarer Bull å vaske frem en scoring til. Her kommer nummer 5. Yes, der sitter den. Går innover i banen og avslutter bra nede. Den skulle vi gjerne ha sett mer av, og gjerne lengre før. 9-3, og i det 50 sekunder gjenstår, så er det jo ikke noe tvil om hvor seieren i denne kampen kommer til å gå. For mange skritt. Bull har muligheten til å pynte ytterligere på resultatet. Nummer 5 igjen. Går inn i blokka og får egentlig en angrepsfeil på det. Kommer Vadsø-turen etter. Enda 20 sekunder på det, på seg. Til å putte en goal til. Her kommer nummer 7. Prøver å skyte det lengste, men den går på utersiden. Og er det ballen nesten helt inne på den andre banen, så er vel det antagelig det siste som skjer. 3-2-1 sekund igjen av kampen, som da ebber ut med 9 mål til Vadsø, 3 mål til Bull.